Men nå skal vi filme. Hei sånn, hei sånn. I dag tenkte jeg vi skulle gjøre en litt gøyal variant. Vi skal skape litt debatt og engasjement her på kanalen. For i dag skal jeg hevde, jeg skal ta den metaforiske ballen og legge den død. Jeg skal ta en brannfakkel og kaste den langt. For i dag skal jeg hevde at trådløs mus er bedre enn kablet. Kjør debatt. Neida, jeg tør egentlig ikke å påstå at det er det, men personlig preferanse og absolutt alle teknologier som skjer om dagen tilsier at det er i prinsippet like bra, hvis ikke bedre, med trådløst nå. Logitech har vært veldig flinke på dette lenge. Nå kommer endelig G305, en ny type basert på Pro-musa til Logitech, litt sånn Hyperion-modellen look-alike. Det som har skjedd nå er at de har kommet med en, noe de kaller en Hero-sensor, og det står for Hero Efficiency Rated Official, som er en gøyal sensorgreie. Musa har i hvert fall 12.000 dpi, som er mangfoldig mange tusen enn det de fleste trenger. Sensoren er sånn at strøm, altså den er 10 ganger så strømeffektiv, og den er ekstremt presis. Det er veldig mye som skjer i teknologien rundt gaming, og på mus generelt så har den meste av teknologien skjedd trådløst. Det har liksom ikke skjedd så veldig mye med kabel og mus siden MX518 og de musene var på tidlig 2000-tallet. Men trådløst så har de jobbet konsekvent hele tiden for å få en bedre og bedre opplevelse. Jeg bruker utelukkende trådløst, for jeg takler ikke at den kabelen dingler og dangler eller henger seg borti tastaturet. Men sånn er det bare. Jeg er her for å teste den her, og nå har vi brukt alt for lang tid på intro, så jeg skal klippe mesteparten av det vekk. Det går jo ikke an å spille Team Hospital med trådløst mus, vel? Yes, vi skal se på den. Sånn ser den altså ut, esken. Veldig fin og flott den esken her. Veldig clean, veldig enkel av Logitech. Jeg liker at de har gått litt mer på det enkle biten om dagen. Der er musa, den skal dere få se på etterpå. Sånne gøyale ting som du kan lese, og et batteri, og en kabel. En forlengningskabel, en USB-forlengningskabel. Musa ser sånn ut, det er en, den veier 99 gram. Så det er det du får med i esken. Du får med en kabel, en tradisjonell Logitech-forlengningskabel, som er sånn fint å legge på skrivebordet ditt. Du får med et batteri, og du får med selve musa. Musa er veldig lik G Pro. Vi kan kanskje si at den er lik Hyperion-modellen, synes jeg i hvert fall. Den har enkelt og greit batterideksel du tar av her. Og her ligger også USB-dongelen som du kobler i PC-en. Veldig greit at det er en sånn egen lomme der, hvis du skal ut og reise. Setter du i et batteri, og så er du good to go. Det som på en måte gjør denne her veldig, veldig interessant, er at den skal gi deg 250 timer med gameplay. Og som Logitech sier selv, det er ikke noe bullshit, det er ikke noe, dette her er ikke idle timer, dette er 250 timer med gameplay på ett AA-batteri. Noe jeg synes er veldig ordentlig, for det betyr at det tar høndelang tid før batteriet går tapt. Musa er også ekstremt lett, den veier bare 99 gram, noe som er ekstremt lett. Det gjør at den er, altså den kjennes ikke for lett ut, men den ligger veldig greit i handa. Dette her er, jeg vil til påstå og si at dette her er en, ja, du kan egentlig, det er begge veier, det er både en palm grip og en claw grip maskin, som Espen så fint sa akkurat, at den er litt for kort til å være en palm grip, men den ligger veldig godt i håndflaten, og jeg ser for meg at det er en mus man kan ha god kontroll over. Du kan ha, det er rett og slett en god mus. Den gjør seg veldig, veldig godt. Jeg har også prøvd den og spilt en del med den, og den fungerer ypperlig i Logitech sin gaming software. Den er liksom spot on. Har vanlig scrollhjulet med de funksjonene skal ha. Godt gummiert. Rammen er laget av ganske solid plast. Den har tilbake, frem og tilbake, eller musetast 3 og 4 om du vil. Har musetrykk her, og den har også hastighetsendringer som ligger her, som endrer seg med farge. Det er jo gøy alt. Det den ikke har er RGB, men igjen, dette her er en veldig strømbesparende mus. Jeg liker at de på en måte ikke har dyttet på den noe særlig RGB-effekter og sånne ting. En ting jeg veldig gjerne skulle hatt den til å fungere med, var med trådløs lading. Den gjør jo ikke det da du bruker vanlig AA-batteri. Jeg skulle ikke forundre meg om kanskje Logitech lager en eller annen som er myntet til dette trådløse ladingssystemet deres, men per i dag så er denne her uten trådløs lading. Så vi får bare vente og se på om det kommer. Hvis du vil ha flere sånne videoer som dette her, pass på å skrive det i kommentarfeltet. Gi oss gjerne en like, og ikke minst subscribe kanalen vår, så vi kan lage flere videoer. Ikke glem å kling på den der bjella, så får du beskjed neste gang vi er ute med en video. Om ikke annet, ha en fin dag.